borte. Hva gjør det der? Adrenalin, healer det da? Det er full boost. Nei, men healer det? Det healer ja, på samme måte der, som painkillers. Det er regen. Ok. Og speed. Tok bare jævlig løp fra det. Det er vel der inne, var det noen? Hva var det? Skal vi ta Elisabeth bare på fuck it? På fuck ja. It? Da tror jeg vel det er godt å ta hurtigskyting, ja. Ta den på fuck it! Ja, jeg har tekniske problemer akkurat nå. Oi. Ok, du holder på å løpe. Petter, du spiller! Petter, du spiller! Petter, du spiller! Petter, du spiller! Ja. Jeg spiller på en sted. Petter har tekniske problemer, Olle. Tror du den er oppe? Jeg vet ikke hva jeg gjør. Du bare sprang forbi en, Petter. Du løper fortsatt forbi. Ja. Petter, er du i livet? Ja, Petter, jeg lever i livet. Ja. Det går fint, det her. Jeg fanget i huset. Det er alle snakker.